ser du, er du begynt å lure på nye elbil nå, Signe Bråtveit? Ja da, nå har jeg begynt å kikke rundt omkring på forskjellige. Så jeg håper å finne en kjempegod etter hvert. Ja, men du har jo hatt elbil, det gikk ikke så godt. Og første året var gudgift. Men så var det litt forskjellig med ladeprosessene. Men nå, etter hvert så må det jo bli god. Jeg tror ikke elbil er mer for mannfolk? Nei, helt motsatt. Tror du det er en fordel å være litt elektrik og litt sånn, litt forskjellig da? Åja, kvinner kan alt, vet du. Ja. Men nå, hvis det ikke blir elbil, blir det buss, eller? Ja, vi må leide litt rundt omkring da, og finne andre i gode måter. Så det er ikke, det kommer litt an på hvordan rutetilbudet er. Eller så kan du finne en kjekke mann, og så kjører jeg sammen på jobb. Ja, det er både kjekke damer og menn, vet du, så det er... Vi har det så koselig på ferie etter grunnen, så bør den fortsette å gå. Ja, jeg spørs om vi ikke kan få til det. Ja, kanskje det at vi har et privatbråd som vi kan få litt sånn kos i lag. Kjem du savne det kvarteret på ferie, sa du? Ja, det er ikke, de selger jo ikke kaffe engang på den der ferie her til å finne. Ja, da har du ikke vært i rette salongen.